Men vi ønsker at alle skal gjøre det vi gjør, og da blir besparelsene veldig store. Det handler jo om at vi har tross alt begrenset med naturressurser, og i løpet av 20 år så blir vi 9 milliarder. Og vi skal alle dele på de ressursene vi har, og vi kan ikke tenke opp stigen etter oss. Dette handler jo også om at de menneskene i verden som lever for under en dollar om dagen skal også ha utvikling. Du var på den klimakonferansen i København nå. Ja. Det var jeg også. Der lærte jeg et nytt ord. Akkurat som jeg lærte et nytt ord på Bali var der også, for morgenen av det. Og på Bali så lærte jeg ordet adaption, altså tilpassning til klimaproblemer. Det hadde jeg ikke hørt noe om i Norge før. For her var det bare en slags utrolig tro på at alt skulle la seg ordne, uten at man faktisk måtte tilpasse seg til at det faktisk kom endringer, og man måtte bygge høyere brygger, så å si, og demninger. Og i København så lærte jeg ordet klimagjeld og karbongjeld. Og ja, hvor vil den da? Jo, på det som også er et sånt stort tema, for at som nordmenn så bor vi da i et land som produserer masse energi og ser det til hele veien. Og så er spørsmålet, skal vi ha dårlig samvittighet for det? Skal energiprodusenten Norge måtte betale ekstra klimaavlat utslippsavgifter for de utslippene som kommer av produksjonen av oljen, som resten av verden forbruker. Og da lurer jeg på om panelet her, er dere enige at jo, det skal vi? Eller er dere enige med meg at det vil være som å si at sukkerprodusentene skal betale tannlegeregninger for folk? Det er på en måte ikke... Ja, er det riktig at Norge skal betale? Altså, nå har jo norsk sokkel for det første hatt en CO2-avgift siden 1990. Ja, den er jo. Som gjør at den er norsk overproduksjon, er den eneste i verden. Ja. På grunn av den avgiften. Men også... Alle er enige om det? Er vi alle enige om det? Ja, det er vi alle enige. Det er jo et faktum. Så det er så gitt å plassere på positive ting. Det er litt uklart om det er på grunn av avgiften. Ja, altså, var, forskere sier så. Ja, men det var det at... At den avgiften har presset frem grønne løsninger. På den tiden man fikk avgiften, så økte produksjonen veldig. Altså, og da får man lavere utslipp per produsert enhet, som igjen ble et argument for at norsk olje var mer ved enn en annen, og at derfor måtte... For det er lett å ironisere over det, at norsk olje er så ren, Jeg spurte om akkurat det med, hos Norsk Hydro, akkurat på den tiden, og de sa nei, det var ikke på grunn av CO2-avgiften. Men Marianne Martinsen, du sa et eller annet til støtte eller ikke støtte for? Ja, det altså analysen i forhold til CO2-avgiften, den har jo vært, altså den har vært rimelig klar at den har bidratt til at utslippene av produksjon av olje og gass på norsk sokkel har gått ned per enhet, da er det ikke nok. Det er rimelig klart. Men har noen et større ansvar som energiprodusent, også for det utslippene fra energien? Det er det jeg skal svare på. Det er klart, altså... Nå starter jeg i og for seg med et varmt forsvar av kvotesystemet. Og skal man bygge opp et kvotesystem som er logisk og som funker, så ligger det jo i det at da må alle land ta ansvar for sitt regnskap på sett og vis. Og det mener jeg i og for seg er riktig. Altså det landet som forbruker er det landet som får det til på sitt regnskap, og som må gjøre opp for det. Og det å liksom skulle, hva skal jeg si, bryte med de prinsippene vil ødelegge et sånt system. Men samtidig så er det ikke til å komme forbi at de fleste nordmenn, tror jeg, kjenner på en litt sånn der ekstra moralsk byrde ved at det at vi har gjort oss rike på å eksportere nettopp dette. Og når Astrup sitter og sier at norsk olje og gass er den reneste verden, så er det i og for seg noe sant i det. Men samtidig så er ikke jeg av dem som hopper rett på oljebedriftenes landsforening sin argumentasjon som går på at norsk olje- og gassproduksjon egentlig så burde vi ha mye, mye mer av det, fordi det er så innmari, innmari rent. Og at de slipper ut 5 ganger mer per produsert enhet i Vest-Afrika. For det er ikke sånn at man sitter i Vest-Afrika og liksom ser at nei, nå sa de jammer meg ja til et nytt felt i Norge, så da produserer vi mindre her, så det er ikke helt sånn verden funker. Men det er liksom, det er et snev av sannhet i begge resonemanger, da. Ingeborg, ja, jeg tenker at det er i forhold til, først må jeg si noe om det med den reneste olja i verden, for at det er flere ting som spiller inn på det, og det ene er jo det som Marianne så vidt var inne på, nemlig hva betyr at det er per enhet, fordi med utslipp per enhet, så
så ser vi at det, den andelen veldig liten. Og den under utslippene fra å produsere sammenlignet ved å bruke denne olje og gassen, det mindre enn 10%. Så vi redder liksom, det blir ikke vei i vellinga av å bruke litt renere olje. Og samtidig så har vi jo fra 1990 og fram til i dag, så har jo oljeindustrien nesten doblet sin utslipp. Så det sier kanskje noe om at den CO2-avgiften ikke helt har hatt så stor effekt som vi kunne ønske. Og så tenker jeg, i forhold til det du sier om, om klimagjeld, er det sånn at vi har et særlig ansvar fordi vi lever av å selge klimaforurensing. Og, og det tenker jeg, det kan man jo i og for seg diskutere, men det viktige her er at det som det gir oss å selge alt dette, er en masse penger. Og spørsmålet er, hva gjør vi med de pengene? Bruker vi det på klimatiltak her, teknologiutvikling og klimatiltak i andre land? Og i dag bruker vi jo en forsvinnende liten del på dette. Og i tillegg, hvilken konsekvens tar vi av dette nå? Altså det, det går inn i spørsmålet om Lofoten og Vesterålen, det går inn i spørsmålet om det generelle utvinningstempoet på sokkelen. Så om vi skal på en måte gå og føle oss unge og slemme fordi at vi har gjort dette nå i 40 år, det er ikke så viktig for meg. Det som er viktig for meg er jo, skal vi fortsette å gjøre det inn i evigheten også til siste dråpe er tatt opp? Eller skal vi si at vi leder an i i omlegging, og da handler det ikke bare om å legge om i om, altså å omlegge hvordan vi bruker olje og gass, men det handler også om å legge om olje- og gasspolitikken, og dagens regjering har jo delt ut flere områder til oljeindustrien enn noensinne, så foreløpig er jo viljen til å legge om, og viljen til å ta det ansvaret for oss i sliten. Jeg bare leser et sitat her fra en interessant person som jobber i Stavanger. Han er sjef for det som heter Petoro, som også er det kontoret og organet som vidt jeg forstår, forvalte det som heter SDØE, husker dere det? Statens direkte økonomiske engasjement i hva faen det er for noe? I oljesektoren, i Nordsjøen, med havbunnen på sokkelen. Og Kjell Pedersen heter han, og kommer med å uttale seg til offentlighet en gang i året. Og det er altså gjennom dette her at de store pengene kommer fra, fra olje og gass i Norge. Han kom altså til staten 100,7 milliarder kroner kom det i år. I følge en pressemelding fra, fra februar. Og så sier han, han uttrykker det så klart, denne Pedersen som faktisk sørger for disse pengene. Eller sørger for, men altså som er den som bringer det inn i rent sånn formelt på papiret. Og han sier så manende altså, for han er hele tiden bekymret for at nå er det så lite, det er for få selskaper som søker seg til norsk sokkel. Og det er så vanskelig å utvinne de siste rester. Men så sier han, vi må utvikle en mer industriell tenkning for å gjøre det lønnsomt å bygge ut de mange små funnene som er gjort de siste årene, og som vi sannsynligvis vil gjøre mange flere av. Områdeløsninger, standardisering og feltutbygging på samlebånd må være stikkord her, sier han. Og så sier han, du skjønner hva vi har å stri med, sant? Hva sa det? Du skjønner hva vi har å stri med. Ja, ikke sant? Jo, jo, men det er så kraftige ord, da. Det er så sjelden å lese det med så rede ord for penger, hos det vi der. Og spørsmålet er jo da om, er det noen, hva er det egentlig? Det er mest jo staten, Astrup, du er høyre, det er kanskje sånn aksjeselskap og sånt. Hva er det, hvilken styring har mulighet, har vi over Statoil? Sånn folkestyrt, demokratisk, når, i og med at det er delprivatisert, og det finnes en liten andel eiere. Svært lite. Helt meningsløst. Vi skal slutte å snakke om at vi må forstatte at vi slutter ut i en oljesand og sånt. Det går ikke. Hvis jeg bare kan si... Er det sånn? Vi har svært lite styring. Ja, vi har i realiteten det. I og med at det er på London Børs. Det er lettere, paradoksalt nok, å legge press på Statoil, dersom vi ikke er eier på Statoil. Og nå, er, altså, nå som vi er eiere, og vi ikke eier hele selskapet, men altså man tar hensyn til de andre aksjonærene, så er det sånn i aksjeloven at vi kan ikke forskjellsbehandle. Staten kan ikke, altså selskapet kan ikke forskjellsbehandle en aksjonær over de andre. Så selv om det er to at vi kan påvirke Statoil, det må vi bare slutte å tro, fordi at det i løpet er kjørt for 10 år siden. Ja, så enten så måtte vi eie hele selskapet, eller så... Beklager du i dag at vi ikke eier hele selskapet? Nei, jeg gjør ikke det, og jeg mener at det særlig det siste oppkjøpet vi gjorde fra 63-67% var å kaste penger rett ut av vinduet, og vi burde heller puttet de pengene inn noe fornuftig som å utvikle en fornybar industri i Norge, i stedet for å bruke 20 milliarder av skattebetalernes penger på å kjøpe seg opp fra 63-67% uten at det ga et fnugg av mer innflytelse. Så miljøbevegelsen og...